fortsatt gravid. I dag er jeg 2 dager over termindato. Hadde termin 2. januar, og skulle selvfølgelig veldig, veldig, veldig gjerne ha født allerede, men sånn er ikke det. Og siden jeg tross alt er en treningsprofil, så synes jeg at det er på sin plass med en nyttårstreningsvideo. Og jeg er veldig spent på hvordan det skal gå, fordi jeg blir andpusten bare av å prate mens jeg sitter i ro. Men håper dere har lyst til å henge med videre for å se hvordan dette går. Økta består av 10 øvelser. Hver øvelse gjennomføres i 1 minutt. Og man kan bruke mine bands for å gjøre økta tyngre, eller man kan drite i det og gjøre øvelsene uten mine bands. Fokuset er rumpe og lår. Ok, dette blir spennende. Vanligvis så holder jeg alle det tempoet en selv er komfortabel med, enten det er raskere, tregere eller samme tempo som jeg holder. Jeg kommer til å vise hver enkelt øvelse før vi setter i gang, det vil si at det blir en liten pustepause, men ellers så prøver vi å gjøre det så sammenhengende som overhodet mulig. Begynner med første øvelse, viser først litt bredere enn skulderbredde avstand mellom føttene, synker ned så dypt det kommer, knærne presses utover, opp til utgangsposisjon, sideløft. Neste repetisjon, vi vil løfte motsatt bein ut til side. Vi starter med nytt vårt om 3, 2, 1, og vi kjører. Vi synker dypt ned, opp og løft. Motsatt side, ned, opp og løft. Ned, opp og løft. Hold det tempoet du selv er komfortabel med. Løft godt ut til siden. Mellom hver knebøy. Allerede halvveis i minuttet vårt. Øk tempo om vi føler det blir for lett. Tjue sekunder igjen. Så dypt ned vi kommer. Og løft. 10 siste sekunder nå. 3, 2, 1. Kort pause. Du har med all vekt der på en fot. Motsatt brukes kun som støtte. Gå ned så dypt det kommer. Opp til utgangsposisjon. Og press bein bak. Gjennomfør 30 sekunder på ene siden og 30 sekunder på motsatt. 3, 2, 1. Og vi kjører. All vekt på en fot. Synk ned. Løft bak. Ned. Løft bak. Kjør eget tempo. Ti sekunder. Side, motsatt bein, opp fra bakken, synk ned, løft bak. Litt til. Ok, straks over, 5 sekunder igjen. Ok, vi flytter strikken ned til føttene. Vi tar et utfallsteg bak, før vi kommer opp og trekker med oss kne. Litt dårlig balanse enn vanlig. Motsatt bein bak, og løft kneet opp. Om vi jobber uten strikk, tar gjerne litt lengre utfallsteg bak enn det jeg gjør. 3, 2, 1, og vi kjører. Bak. Og eksplosivt løft. Motsatt bein, bak og løft. Jobb i eget tempo, om dette går for dreit. Vi drar kneet eksplosivt opp mot brystet. Ok, vi er over halvveis.
sykkelen igjen. Litt til. Fem sekunder til. Og pause. Bra jobba. Vi kvitter oss med strikken. Løfter beina opp. Roterer hele veien rundt. Kontrollert og rolig. Så vi går frem igjen. Vi starter tida vår. Nå. Løft opp. Roter. Rolig og kontrollert. Og ned. Motsatt bein kommer opp så høyt som mulig. Og her skal gjerne opp mer magemuskler. Men de er strekt ut til siden. Da får du gå uten. Rolig og kontrollert. Motsatt bein. Jobb i det tempo dere selv føler. Best, men jobb kontrollert og få beinet godt opp fra bakken. 15 sekunder igjen. Siste 5 sekunder nå. Vi rekker en til. Ok, bra jobba. Strikker på oss igjen. Hvis vi jobber uten, så driter vi strikk. Plasserer det rett over knærne våre. Takk til øvelse. Vi er snart halvveis i programmet. Jeg skal hoppe først på det ene beinet, så på det andre, og så med begge. Jeg presser knærne aktivt utover, dersom jeg har på med strikk. Vi starter tida. 3, 2, 1. Og vi kjører. Ned og ta sats. Ett beins opp. Motsatt, og bøgge. Fortsett eget tempo, eller følg mitt. Det er en stund siden jeg hoppet faktisk, men det gikk overraskende bra. Ok, vi er halvveis. På eksplosive fraspark. 15 sekunder igjen. Siste 5 sekunder nå. Ok, ett siste ettbeins opp. Og kort pause. Du flytter strikken nedover kneet, går ned på alle fire, løfter begge knærne så vidt opp fra bakken, skyver ut, inn og ned. 3, 2, 1, stram magen hvis vi kan det, du løfter opp, press ut, inn og ned. Opp, ut, inn, ned. Opp, ut, inn, ned. Jobb i det tempoet vi ønsker. Vi skal ha litt puls. Det er bare å kjøre på. Nå er vi over halvveis. Både i programmet og i minuttet vårt. Sju sekunder igjen. Ok, 5 sekunder igjen. Vi rekker en siste her. Og ned. Ok, veldig bra. Vi blir stående i samme posisjon. Men nå står knærne mine plassert i bakken. Jeg skal løfte ut til siden. Og rolig og kontrollert ned. 30 sekunder på ene siden, 30 sekunder på andre. Starter om 3, 2, 1. Og vi kjører. Løft ut. Kontrollert. Og ned.
at alle øvelser kan gjøres uten strikk også. Det ikke et mest med strikk for å gjennomføre din økta. Ok, vi bytter side. Tre øvelser til etter dette. Tre, to, en, og pause. Jeg skal flytte strikken på føttene mine. Albuene i bakken. Jeg presser foten bak og tilbake til utgangsposisjon. 30 sekunder på ene siden, 30 sekunder på andre. Tre, to, en, og vi kjører. Press bak, og inn. Bak, og inn. Pass på å strekke beina helt ut, og prøve å holde hoftene parallelt med gulvet. Rekke en repetisjon til. Bytta side. Motsatt bein jobba. Litt til. Kom igjen. Siste 10 sekunder her. På bakken, og hele veien ned med setet. Anna hvert bein, vi starter om 3, 2, 1, og vi kjører. Løft opp, kne mot bryst, tilbake, og ned. Motsatt bein, opp mot bryst, tilbake, og ned. Igjen. Prøv å holde hoftene parallelt med bakken hele veien. Snart halvveis. Ok, vi er over halvveis, folkens. Hold ut og knip rumpa godt sammen på vei opp. Sekunder igjen. Ok. 5, 4, 3, 2, 1, og ny øvelse. Jeg plasserer fotsålene mine mot hverandre, og så skal jeg løfte opp ved å knipe rumpa sammen, og senke kontrollert ned. 3, 2, 1, og kjør. Vi får ut siste pumpen fra rumpa, så er det bare å jobbe på. Kjør gjerne tempo, men sørg for at vi kommer høyt opp før vi slipper oss ned igjen. 45 sekunder igjen, siste øvelse. Jobber på. Snart halvveis. Kniper rumpa sammen. Og løft opp. Senker rolig og kontrollert tilbake. 30 sekunder igjen. Litt til. Siste 15 sekunder. Jobber på.
en interessant spindel i hvert fall. Kjenner det veldig godt i både sete og lår. Og ikke minst så har jeg veldig, veldig høy puls. Ganske mye høyere puls enn det jeg har vanligvis når jeg spiller en treningsvideo. Så dette koster litt, men fy søren så deilig å ha gjennomført en treningsøkt. Hvis du har mer å gi, så gjennomfør en eller to runder til. Da bruker flyten å bli litt bedre, dere vet hva dere skal. Takk for meg, og takk for at dere ville se på min overtids treningsøkt. Med eller uten minibands.